Med Citymotion så har vi latt oss inspirere av de mer urbane, større byene rundt omkring I verden, som New York, Berlin og London. Vi lever hektiske liv hvor det skjer veldig mye, både med sosiale medier, arbeidsliv. Altså, vi skal trene, vi skal passe barna, vi skal holde oss sunne og friske og så videre. Og nettopp fordi vi lever hektiske liv, så velger vi å omgi oss med litt færre ting. Vi legger mer vekt på de valgene vi tar, og vi mer opptatt av funksjonalitet og også miljø. Vi bruker slanke, harde linjer I form av metaller, treverk, altså de mer sånn sorte, mørke detaljene kanskje, iblandet mykere tekstiler, keramikk og også her det håndlagde. Eksempler på detaljer for dette temaet, for eksempel grafikk, kunst og også objekter som har litt karakter, sånn som for eksempel denne vasen bak meg her, som kanskje ligner mer på et tre enn en vase, og dette objektet I vinduet, som har nettopp disse slanke, litt sånn harde metallformene, både av sirkler og kvadrater. Når man lever med færre ting, og kanskje også kontrastfylte ting, så kan det være veldig fint å male et rom helt monokromt, sånn som dere ser bak meg her. Her har vi valgt å male både vinduskarmer og dørkarmer I en og samme farge, som gjør at rommet blir mer lunet til, og du får et roligere uttrykk I rommet, og hvor alle objektene og tingene dine kommer tydeligere frem.